dette må jeg si deg en ting. Det er kjempeviktig å ikke kaste katten sin. For eksempel som dette. Hvis jeg ikke var denne strengeste, da, det er bare en kortomse da, og jeg var sint på katten min, siden den hadde gjort så mange ting, da så den sånn ut da. Og da hadde jeg kastet den kjempelent bort. Da kan den faktisk dø.